velkommen til det vi har om kanalen. Så når dere har sett på titlen og sånn, så skal vi teste ut Back to Ball. Ikke basic, men på dette her. Jeg visste i en ukeslogg at jeg skulle teste på dette her. Jeg har laget 3 eller 4 looks av det. Men jeg lagde med det på det. Det veldig fargerik palett. Så nå så står jeg, i det første omgang så står jeg i Tyson's Fortune av det palettet her. Og viser dere hva jeg synes om det. Så det var slutten av videoen, som dere vet det. Jeg sa ikke akkurat helt litt, men jeg tenkte å snakke litt om det palettet her litt nå. Sånn ser i hvert fall palettet ut. Det veldig fargerik, jeg føler det perfekt. Sommerpalett, festivalpalett, eller nå kommer vi ikke dra på festivaler. Men kanskje neste år, men den perfekt. Jeg vet at den koster 200. Det verdt pengene. Det så verdt pengene. Altså, det rosa toner, neon, blå, grønn, lilla. Så jeg tenkte snakke litt, ja, mest å snakke, bare svarte de. Den første fargen vi ser her oppe, det fargen Grow. Den her fargen sånn fin grønn farge. Så nå det så sykt vanskelig å vise det. Men dere ser svarte. Dere ser på skjermen. Jeg tok ikke. Ja, så dere ser, det veldig fargerikt farge. Det kunne ikke lukke sånn her. Men ja, jeg gjorde på det nå. Det vanskelig. Ja, dere ser litt. Fargen Grow veldig sånn creamy, veldig creamy farge. Den se på den, veldig creamy. Det veldig smør. Og fargen Vibrant veldig sånn, ja, det neon farge på en måte. Den veldig sånn neon, sånn. Og jeg likte det på dette, ja, den var veldig godt. Den også veldig creamy, så det viser jo hva jeg gjorde med fargen der. Men veldig fin neon gul, fargen som heter Vibrant, den grønne er Grow. Og den fargen heter Vibrant, jeg skal linke på rett under. Og så fargen Bersi, den blåe. Den også altså de tre, altså Grow, Vibrant og Bersi, det veldig creamy, det lett å blende ut og sånt. Men jeg skal vise hvordan jeg gjorde looken her. Skikkelig fin farge. Bersi helt fantastisk farge. Elstrøm. Og fargen Sage, sånn fargen rosa, den her. Den også, altså den litt creamy, men ikke så. Det ikke sånn smør som ligger oppe da, den grønne og grønne og neon. Og den blå, den, disse her mer creamy. Det palettet her, eller de tre oppe da, altså de tre her, det mer creamy, men Save også veldig fin farge. Fargen Light, eller noe sånt, den fargen her. Den faktisk veldig god, den litt mer en hverdagsfarge for meg, men jeg gjorde faktisk veldig fin look med denne hånden her, som jeg skal vise snart første looken. Skikkelig fin farge. Slay er sånn lilla, så man vil kanskje ta det inn i kroppen som jeg gjorde med den blå fargen nå, eller ta litt over i egen bar og sånn. Så hvis det gir meg krever look, sånn, så er det perfekt palett, grei. Og fargen Splash, så den litt mer en farge, ja, den mer sånn rød, mer rødlig farge. Rødlig-oransje-blande farge, og den også veldig fin tansje, ja. Ja, hvis denne her er i globalen, og denne her inne i ytterkant, det også veldig fint. Og for den flash veldig, den mer som en gul, veldig gul farge, som kanskje veldig fint da, som liner, eller ja. Hvis det så kreativt, så ikke lukket på laget, så den fantastisk. Eller liksom inne i kroner, eller noe sånt. Og for den blaze, den litt mer knasje også, og den litt tørrere. Den er sånn creamy, den litt tørre, men den fin å blende. Jeg føler at palettet veldig fin, at fargen blender seg veldig godt inn. I løpet av videoen så at jeg brukte palettet, eller jeg mener øyneskjøkoster litt fra Makeup Mecca, litt fra Makeup Mecca igjen, litt fra H&M, Urban Niche. Jeg egentlig viser alle mine øyneskjøkoster, så jeg finner dem. Altså, de bruker jeg egentlig til hverdag, det er min favoritter. Så de kommer til å bruke i ikke sånn at vi kjører på hvilken koste jeg bruker. Så vi kan kjøre look nummer 1. Da er det første looken, eller testet det palettet med her. Fra Makeup Mecca, det så fresh der. Back to Bold. Jeg skal linke det fargerike på. Ja, det veldig fargerikt. Det crazy. Jeg føler det veldig, veldig. Så det første looken jeg skal teste det første gang. Det blir litt, ja, i starten av videoen så mye looks. Jeg kommer til å lage igjen. Jeg kan vise det litt opp close. Slutt av videoen så skal jeg lage en, at jeg har svart til alle. Men se hvor fin jeg føler det på lettet. Du kan lage hverdagslook, og du kan lage liksom bestlook eller crazylook. Det perfekt på sommeren.
det på litt her kommer alltid på sommeren, det sier jeg bare. Men jeg skal lage litt sånn, jeg skal prøve å lage hverdagslutt og festlutt, så dere får se litt variasjon her. Jeg vet at fargen Lead og Savage og Splash kommer til å bruke det til hverdags, og de andre kommer kanskje litt sånn. Altså, en blå farge tror jeg faktisk ikke brukte hverdags. Ja, kanskje bare på hele lukket, ja, kan... Ja, jeg skal ikke avsløre alle lukkene, men jeg kan starte med det først. Hvis dere ikke har sett mine, hvor jeg tester øyenskyld, ja, det stemmer bare en øyenskyld lukk, eller bare tester øyenskyld, så har jeg gjort egentlig basismodden min nå. Og øyenskyldet hoste jeg kommer til å bruke i dag er disse tre her, eller denne bruker i hvert fall... En fra H&M, sånn posen ser sånn her ut. Og to fra Make Mecca, som ser sånn her ut. En som er sånn presist, kanskje inn i klokken og sånn. Så det, men kanskje vi prøver oss på en sånn pose, men den er litt skitten, så jeg vet ikke, den er overtiden ikke. Så nå har vi zoomet, nå ser dere jo, og highlighten. Nå ser dere veldig nærme, men dere ser at den her fargen som heter Elite. Vi får se hva som gjør, men jeg har jo ikke liksom en veldig matt skygge. Og da tenkte jeg bare å bruke Made It. Sånn dere, jeg har elsker. Jeg skal lage review på det palettet. Og da bruker vi fargen Do It. Ja, den fargen her tar vi litt på base, og da bruker jeg bare fingeren min. En ren finger selvfølgelig. Og jeg føler at look er helt veldig matte, så føler jeg at øyenskyggen går mye bedre på. Fingerversjonen er mye bedre, som da mener matte, og det her er det bare matte skygger som du ser. Og forresten, tusen takk til Michelle at du ville kjøpe det som... Startet vi noe, ja. En som kjøpte det til meg. Dere ser litt forskjell, jeg har tatt på pensil opp, og det er sånn at... Ja, jeg liker ikke øyenskyggen fra mitt. Jeg tenkte at vi kan starte med en kost, det er kanskje lurt å begynne med. Og da begynner vi med en kost sånn her. H&M, den er veldig fin. Jeg tenkte vi skal starte i denne luken her, så den har en liten... Litt mer hverdag. Og da tenkte vi at vi skal bruke fargen Light. Jeg føler det... Nå skal vi se pigmentasjonen. Og de palettene er veldig tynne og fine. Og en veldig fin farge. Men jeg tror jeg skal bruke sperre fra Made It, for jeg må veldig nærme nå, så jeg ønsker igjen. Har vi bare den globalen? Dere, vet du, den skyggen her er så fin. Ta bare den i globalen, blender det. Du kan egentlig ha sånn, men ta veldig kjøret. Så den looken her blir mulig til hverdag. Jeg vet ikke om hvor looken jeg blir laget, men dere ser på ting. Så nå har jeg laget det inn i globalen. Det er en veldig fin farge. Den der likte jeg veldig godt. Det er sånn litt sånn peachy farge, så liker hvis du liker veldig peachy. Og disse øyenskyggelukken her, så kan du også lage en liner. Og det er kanskje jeg skal prøve på, ikke i dag akkurat, men kanskje en annen look. Ja, nå tar vi gå over litt fargen Splash. Og da tenkte vi til å begynne... Sånn øyenskyld post her fra Rooted Ink. Den heter Large Smooth Brush. Den er litt godt på, så vi tar litt sånn splash. Og slutt av videoen, så tar jeg da en liten svart av det. Så tar jeg litt på hånda for å få, ja, eller ja. Og så tar jeg det i her, i sånn yttergrann av øyet. Åh, den er så fin! Så tar vi tatt sånn, og så bare blender vi inn med øyenskyggost fra Make Mecca. Så prøver jeg å bare fade det litt med den. Dette blir matt øyenskyggost. Må ta litt mer innkyggen, kanskje. Ok, jeg synes den er sykt fin. Men jeg tror vi skal ta litt sånn. Og så bare blender jeg det med den der fargen som heter Light. Light, eller hva dere skal kalle den for. Så nå har jeg... Jeg tror den videoen blir lang, så... Så nå, den sånn skyggelukk, det er sånn veldig meg-lukk og sånn. Det er veldig fin, det legger seg veldig fin, det er veldig pigmentert skygge som jeg ser. Og det er veldig fin å blende inn med. Jeg er veldig vant til å ta på hele lukket en skimmel, og nå kan vi jo ikke det. Men hva skal passe inn der? Litt sånn blå. Vet du hva? Jeg tror vi tar til fargen Save. Den er veldig knæsj, og det blir veldig spennende. Jeg tror jeg skal ta med fingeren, fordi jeg vil... Og så har vi blaze for meg. I dag så tar vi... Men vet du hva? De alle skyggene, så skal vi blende... Nå skal vi blende det ut. Og da bruker vi en kost... Hvor er kost? Ja, en kost fra Make Mecca. Jeg skal vasse alle kostene etter det. Blaze hver gang jeg skal gjøre en look her, så skal jeg... Ok, den var veldig rosa look, men vet du hva? Ok, det palettet her, faktisk, skal jeg bruke. Prøv, ok. Vent, siden jeg må jo bruke den kosten her, jeg kan ikke det. Og da tenkte jeg å bruke blaze-fargen. Dette ble ikke en hverdagslook, for å si det sånn. Men dette, jeg hadde gått ut sånn her. Og da, så tar vi det, og så tar vi det i kroken. Og så under øynene skal vi også ta. Det gjør jeg aldri.
Nei, vet du hva? VIP! Jeg liker å leke med sminke. Jeg er det beste, vet. Men jeg tar det under øyet. Dette ble ikke hverdags, men det driter vi. Så dere får sprak. Ok, så nå blender vi bare det under øynene. Ok, og så bare blender vi det på hele lak. Å, fy faen, dette ble... Dette, sånne farger er lenge siden jeg har sett. Og så har jeg fått selvfølgelig øyenskygge her, men det driter vi i. Åh, det er litt rart, fordi alltid hvis jeg skal ta på noe rådgiv, så tar jeg liksom en skimmerfarge. Da bruker jeg egentlig made eller sånn, men nå er det veldig rart. Åh, nå ser lukken ut sånn, nå ser jeg på skyggen og sånn, da er det rosa. Nå ser det rosa, men nå blender jeg det litt ut, bare å få det i dimensjon. Åh, dette er veldig fint, sånn, dette er ikke hverdagslukk. Nå, jeg vet ikke hva. Jeg er veldig overrasket, fordi det er sykt bra skygger, det er veldig matte, fine, pigmenterte skygger. Men neste gang så tror vi at det er en litt sånn knæsje farge, egentlig. Ja, jeg satt der på vente. Blende, og hvis du vil få veldig fin øyehud ut, så vil jeg anbefale kanskje å blende det veldig ordentlig. Nå tenkte vi at vi skal gå om andre øyene, og så snakkes vi etter jeg tatt på maskara. Som dere ser, folkens, så better det ikke en hverdag-look, men litt sånn en sånn fest. Look, en sånn veldig rosa look. Jeg føler at noen ganger så må vi en kvinne like med øyenskygge som jeg elsker. Ok, vi kan snakke litt om de skyggene nå. Jeg brukte da fargen lit, altså den fargen som er sånn oransje type da. Den er veldig fin i globalen, eller bare ha på hele lokket. Jeg skal bare prøve litt med sånn mer veldig naturlig skygge neste gang. Ja, det er videoen her, da får vi se. Og så brukte jeg da fargen Splash. Jeg prøver å bruke så fort som mulig i denne videoen, Splash. Og så brukte jeg Blaze i sånn innekroken i øyet. Det er veldig fint. Og Sveige. Så jeg brukte veldig mye sånn alle rosa tone. Og det har alle brukt. Og de her er sykt fine pigmenterte. Så ikke vær redd å eksperimentere litt med sminke. Det er litt sånn gøy å eksperimentere litt med sminke. Bare på hvilken mascara jeg brukte, det kan jeg si. Og da så brukte jeg Make Milk. Det er noen vannfast mascara, sånn er perfekt på sommeren. Og det er Make Milk. Det er en ultra-length water-stand fiber mascara. Den elsker jeg veldig godt. Under øynene så prøvde jeg også. Under øynene også prøvde øynene. Og det gjør jeg aldri. Men da så tenkte jeg, ja, hvorfor ikke? Så dette her vil jeg gi faktisk en sexy siden. Ja, nesten vi får se de andre skyene. Vi får se på den neonfargen her, de nedfargen her. Den der, og ja, den der. Den vil jeg veldig fint. Jeg har lyst til å prøve som en liner på en måte, jeg vet. Da er det veldig også kult å ha for eksempel en sånn neonliner på det. Det kan være den neste. Men her har du mye valgmuligheter. Pass på det. Du kan lage veldig fine hverdagslooks og kreativ look som, ja, og dette ser veldig... Jeg er bare hjemme, folkens, så jeg er bare hjemme, og da er det lov å prøve seg på noen øyenskygge. Og til leppe så tenkte jeg veldig basic i dag. I dag så tenkte jeg da Candice litt som blir i det siste den her, i fargen her har jeg da. Så jeg kan ikke se farge, en annen farge som heter, ja, en annen farge. Lepp, ja, så på vippa før jeg gjør det, fordi jeg føler hvis du ikke gjør det, så får du veldig til leppe av det. Så dere som dere ser, så fokuserte jeg da på øynene selvfølgelig. Det er veldig sånn crazy, fin look. Skikkelig fine! Så, vi kan sette til neste look. Hei, så nå er det det siste looket jeg skal teste med det palettet her. Jeg har egentlig testet alle fargene rundt av den som heter Fargen Groove. Den grønne her. Ja, det er den grønne, fine grønne her. Men jeg vil jo teste å bruke noen andre farger av det med den grønne, for det blir litt så veldig naken på det, føler jeg. Men jeg skal kanskje... Ja, jeg er veldig spent på den grønne fargen her, jeg vet at det er litt... Og denne grønne fargen er så creamy. Og i denne looken så skal jeg teste også ut, eller bruke da, disse Make Makeup sine poster. Jeg fikk det av Stina på YouTube, så tusen takk, og du ville sende det til meg. Ja, det er egentlig alle øyenskyggeposter. Jeg har også noen andre ansiktsposter. De to, det er egentlig tre, men en ny av dem, ok? Men uansett, det er en sånn foundation brush, eller sånn der fin... Bronser, jeg tror jeg kan bruke sånn til bronser, den her. Den er perfekt i bronser. Men jeg har fått andre noen produkter fra Stine som skal jeg teste. Jeg vil jo på det, så det kommer også på min YouTube-kanal. Men hovedfokuset er ja, egentlig Nikosen her, og Make-Make-a sin. Men jeg tenkte, jeg kan jo egentlig, jeg har testet bare noen, bare den her.
påføre annen skygge. Ikke det fra pålet jeg satt testet ut, men annen skygge. Det er fra et pålet fra oss, det er ikke mye. Som prøvde å teste ny, ja, den paletten, så fikk jeg Stine også. Hvis du viser hvilke produkter jeg fikk av henne, så kan du gå over i en ukeslogg. Jeg kan linke den ukesloggen hvis den har kommet ut. Hvis ikke, så kommer den sikkert, ja. Ok, så nå ser dere øynene mine. Jeg har gjort fjeset. Jeg har tatt på basen til øynene, altså på regnmattan. Da brukte jeg concealer, og så brukte jeg pudder på det håret. Og en matte skygge. Og selvfølgelig brukte jeg den med. Ja, den er veldig mørk, det jeg vet. Og da brukte jeg den. Grise her, som heter Duvit, som er perfekt. Den er veldig creamy, den er veldig mat, og elsker den. De andre lukkene gjorde litt øyenskjul for oss fra make-up, for det er store tekniks, og hår. Og de er veldig skitt noen dager, liksom. De blir freshe koster, da. Siden jeg skal bruke den for din groove. Dere ser skikkelig, den er skikkelig grønn. Dere ser, og jeg vet ikke hvordan, annars jeg gjør det litt i balen, og så jeg tenkte at jeg skal gjøre hele balen. Og så tenkte jeg kanskje blande litt med splash og light fargen da. Altså splash og, light og splash, tenkte jeg kanskje blende litt. Jeg vet ikke hva, faktisk er litt fred til å si, men jeg har aldri hatt en ordentlig blendekost, men nå har jeg den fra Megamake, og jeg elsker Megamake, så den koster. Så det jeg skal gi er min også om koster, hvis dere vil det. Jeg vet ikke hvordan jeg skal påføre, jeg tenkte å påføre en sånn illibare litt med... Så tar jeg påføre den som er skitten, eller den som er ikke brukt. Jeg tror jeg vil prøve den. Men jeg vil ha litt... Nei, vet du hva? Vi kan... Får jeg en sånn skyld, og da kan jeg... Vet du hva? Vi gjør sånn, og vi gjør den her med den grønne, for en groove. Ok, det er mye lippig. Vi må alltid gjøre sånn her. Farge på kosen ser sånn her ut. Skikkelig fin. Og den er veldig fin, faktisk. Jeg hadde dyssen når klokka er litt sånn syv på kvelden. Jeg bare legger øyerski der jeg vil at den skal sitte. Og sånn ser vi. Og så bruker jeg en blendekost. Det er ikke noen de make-up-kostene heter. Eller de her. De er nye. De er faktisk nye. Det kostesettet her med antikoster og ønskoster er faktisk litt under. Og så blender jeg med den. Åh, den er veldig sånn fluffy. Ok, jeg har merket at med ønskepalettet her, det drysser ikke. Nå står det holde, det blir veldig farlig ut. Og de alle, ja, hvis jeg synes alle øyker i morgen løsene, og like vaske poster opp og sånn. Hvis du vil få veldig, veldig perfekt øyneskygge og sånn, så vil jeg absolutt å jobbe med å blende det. Og det prøver jeg på nå. Kjipt at ikke det er speilet, så det mangler litt. Jeg bruker litt lenge tid til å blende det øyneskygget inn. Ok, så nå har jeg blendet det ut, så ser jeg sånn her, det ser liksom. Det ser veldig fint ut, men jeg vet ikke om det... Så nå skal jeg blande inn med Lite heter jeg allerede den. Lite den her, den oransje, som jeg kommer til å bruke mest. Og Splash, jeg tenkte å blande litt inn i kjolen. Jeg vet ikke hvordan det kommer til å funke. Men det får vi finne ut av. Ok, jeg tenkte, siden den er nesten litt, så jeg bruker den fra Make Make On. Som jeg sa, jeg skal linke det. Sett det her. Jeg tar med Sparin Light. Så tar jeg det inn i rommet jeg satt inn her. Jeg vet ikke hva jeg skal ta på... Lukke. Det er litt sånn spennende. Ok, så blender jeg inn selvfølgelig med den her. Ok, det funket ikke bra. Jeg tror vi må prøve altså ha så grønn øyenskygge der, siden det hadde ikke funket. Jeg tror vi skal ta hele grønnfargen på hele lukket. Jeg bruker den samme skyggekosten her. Nå hadde jeg egentlig glemt å bytte. Men vet du hva? Den her kan jeg ta nå inn i lukken der. Den skyggen her som heter Groove, den drysser ikke. Jeg har litt ønskelig her, men det er bare litt å gjøre sånn med. Altså, det blender alltid. Jeg fant ut at den skyen for en groove, kan jeg bare ha et fint og fint felt på lite splash. Den skal jeg ta med inn i kroget, så da bruker jeg splash. Så det tenkte jeg gjøre nå, og det bruker jeg en sånn kost her, så jeg kan vise formen på den. Her. Og da bruker jeg fargen den flash. Tar den der, og så tar jeg den inn i kroget. Faktisk, jeg tenkte på min kanal som skal prøve å lage mer sånn kreativ look. Fordi det vil jeg bli bedre på, og det er min svageste side. Og da kan jeg prøve på det sted. Men hvis jeg gjør ikke det litt, så må jeg gjøre det for... Sånn er jeg sånn hele pakka der da. Jeg tror jeg blir ferdig med den. Jeg må bare siste igjen sånn at jeg bare blender med den skyggen. Og hvis jeg tar ned det, det gjør vi ikke bare, jeg vet ikke. Så nå gjør vi på andre kamera, men da tenkte jeg på musikk på. Nå har jeg gjort opp masker, jeg brukte hvert fall da, sånn her som er så lovlig, sin Ada Pub Up Mascara, den er syk god, den er litt vippig, men jeg skal ta av den smil med en gang. Så sånn ser lukkene, jeg følte, ja, for eksempel tosene faktisk fra
Disse her som jeg testet ut i dag. De er utrolig gode. De er veldig gode, så vi anbefaler dere hvordan dette her. Og jeg testet de anskrosene med det, så jeg gjør en video på det. Sånn, kommer forhåpentligvis snart. Jeg kan snakke om den fargen nå litt. Det er veldig fin farge. Men jeg hadde ikke tatt på meg sånn til hverdag, kanskje. Kanskje litt hvis jeg skulle lage en grev look. Eller kanskje bare i innertroppen av øynene. Det hadde jeg bare gjort. Da. Hvis jeg hadde gjort den skyen her til hverdag, så hadde jeg kanskje bare brukt den inn i innertroppen. Og så brukte den innertroppen, hvis jeg lurer på det, den flash-fargen. Veldig fin også. Så det var alle lykkene. Nå skal jeg snakke litt om det palettet her. Det palettet her. Som jeg har sagt, så er det veldig fint. Jeg kan lese litt mer om det. Ok, den koster ikke 200. Nå er den på salg. Jeg har filmet en video. Nå er den på salg for 99 kroner. Men egentlig så koster den 200 kroner. Så jeg vil si at det palettet er verdt. Det er sykt verdt hvis du liker å leke med det. Øyenskyldig så er det palett. Jeg vil si at det er ikke et så tung palett, og det er ikke speil, så pass på det. Så veldig fin. Jeg har forelset meg i dette palettet her. Jeg vil anbefale dette palettet her veldig mye. Jeg står linket under. Så kommenter under kommentarer hva synes dere var om. Kommenter også egentlig under om dere testet dette palettet ut. Og kommenter også under hva du synes om lukene som jeg lager i denne videoen. Og husk å følge meg på sosiale medier, så ta så tommel opp. Abonner på kanalen min, kommenter og lage hele pakka. Og hvis du trykker bilder på under abonnerskapen, så får du varsel om en video kommer. Og det vil du ikke få glipp av, for det kommer mer kulere sminkeinnhold på kanalen min. Så hvis du vil ha mer, at jeg skal teste nye paletter, eller jeg skal teste faktisk en annen palett fra Make America Start, så den kommer ut etter den first impression som jeg skal teste ut en del produkter, som at det kommer på palett og sånt, så kommer det etter den videoen da. Så det palettet her, amazing. Amazing. Back to Ball Make America. Helt, helt, helt amazing. Så, da snakker vi i neste video. Følg meg på TikTok, Snap og Insta, der jeg er mer aktiv på hele, også på Insta, på TikTok og Snap, så tar dere vei til. Men da snakker vi neste video. Glad i dere!